Ouais. No cameras allowed? Everything that you say will be used against you in the courtroom, okay? Or understand? Stop. No, fucking glass. Work it for him. Jeg har ord i meg. Jeg har ord i meg. Faen, nå lukka døra. I dag skal jeg ikke ha noe simping. Jeg snakker nå, så følger alle med. I dag så vil jeg ikke ha noe simping. Abdi! Du, det er kameramannen som simper her. Men du, Mons, når var det du sov hos Lone, sa du? Ja. Ja. Hva sa du? Hva sa du til meg? William Stang? Staff. Bare kan jeg få la kokain da, bro. Hei! Jeg så ikke ta alt! Jeg kan ikke ta alt! Jeg kan bare... Wow! Jeg kan skrive på deg, bro! Hæ? Alt du sier vil bli tatt i bort! Hæ? Det er greit, bro. Ærlig. Skal vi bare ta en stål til? Hva? Mamma? Nå er det faktisk en simper. Dette her er uaksepterbar oppførsel. I retten så kan man faktisk få en ganske lang straff på 3-4 år. Dette skal jeg gjøre noe med. Anders. Det her går ikke, altså. Mons! Jeg finner noen nye simpere. You know what you're gonna do? Hørte bare kod med gutta? Ja, bare kod med gutta. Gutt! Gutt! Transe! De ser ikke ut til å respondere, så jeg må gjøre... I need to do my procedures! Det er bare gutta som spiller kod. Har ikke du spilt kod med gutta før? Du har jo det. Det er gøy. Ja, ikke sant. Nei, vi ikke merker du med at dere er damer her! Der! Jeg suger pikk! Se nå det jeg sa! Jeg suger pikk! Hey! You're gonna watch your mother, sir. Didn't I just told you? Ah. Where did you get that glasses? Ah. Hey! Hey, you're sweet. You wanna go to my room? No! No simp. No simp. Men la oss, jeg har en liten anelse om det er noe gangbang oppe her. Så da sjekker jeg. Det er jenter inn der. Det er ikke masse jenter inn der. Jeg har aldri sett så mange jenter gå inn på et rom før. Nei, pappa. Hey! I'm from the no simp. Hæ? No simp. No, go ahead. Oh, what? You are under arrest for being a bitch. Nei, jeg er sex og bitch. Hør på meg. Hvor? No touching. Du er kriminell. Vet du hvorfor? Warning, very hot thing. Hvorfor har ikke du fortalt meg at du er gutt? Kom hit. Hun har vært. Hun har vært. You're under arrest for sexual trafficking, bitch. Du vet at de her er ekte. Well, I need to see the price before I can go on. Price? I need to see what I'm going into. So I need to see if... Why you have bra? Bra? Bra. Because? Because why, man? I tried to take her under arrest, but she resisted. Og da var det bare meg og deg. Are you trying to bestick a federal agent? Yeah. It's working. Yeah, it's only, yeah. Today I made a lot of friends. Du kan holde fint. Nei, men nå må jeg gå her. Nå er det vidt nok. Du har tegnet bart på meg. Jeg har ikke gjort det. Jo, det er du og William Stav. Ja, det er helt riktig. Nei, du har Måns, fordi det er kattenavn, og Ringstav, fordi det er ring. Matt. Shake, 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 shake.
This is getting ridiculous, man. I'm a simp too! I'm a simp, man! På tirsdag var han blueballs i sånn flere timer på grunn av. Skal du svare til meg da? Ja, Steff. Nei, fy faen, du skulle komme.